det være flyet. 10.35 fikk politien en melding om at en Boeing 737 fra SAS hadde havarert i vannet utenfor Skjevik på vei til Oslo. Politi, brann- og redningstjenesten var raskt på stedet, og et akuttmottak ble opprettet på stedet. Av de ombord på fly er 67 bekreftet skadd og et uvisst antall savnet. Ja, det er redningsskøyta tok nettopp en opp av vannet. Redningsskøytene og dykkere fra brannvesenet var tidlig ute og gjorde søk, og fikk berget flere frosne passasjerer opp av vannet. De ga seg da redningshelikopteret kom på stedet.